Hallo, velkommen til ny YouTube-film. Denne episoden her skal jeg gå gjennom mulighetene for Strongman Norge og konkurransen Norge sterkeste mann og Norge sterkeste kvinne. Jeg kommer til å se saklig på de forskjellige alternativene her, gå gjennom litt historikk, se på mulighetene fremover, og så ikke minst dele min personlige mening om hva jeg tenker best for utøvere, men også for sporten. Følg med! Hva er Norges sterkeste mann? Jo, det er den konkurransen som kårer den aller sterkeste mannen i Norge gjennom forskjellige strongman-øvelser, typisk 5-6 tester da. Det kan være alt for å løfte atlassteiner til markløft, presse en stokk over hodet. Og den som står med mest poeng har da vunnet konkurransen. Dette begynte som smått på tidlig 90-tallet. Og så etter hvert så ble det mer og mer system og seriøst. Og Sven Karlsen som vant verdens sterkeste mann i 2001. Han startet et selskap, het vel noe Viking Power eller et eller annet. Og så startet han det og fikk dette her på TV i 2006. Og da fikk det ganske mye publisitet og ble en ganske kjent sport i Norge. Og så til og med 2015 så var det siste sending på TV. Og dette hadde kjempesuksess med mange profiler. Arild Haugen, Rikard Skog, Espen Aune og Bjørndre Solvang. Hele den gjengen der. Odd Haugen for eksempel, han litt eldre som var veldig sterk. Det var kjempegøy å se på TV. Etter 2015 så har det vært litt sånn delte mening om hvordan sporten har gått. Vi har vært veldig heldige med at nære venner Sven Karlsen har tatt over denne ballen. Og han da valgte å slutte med det. Fra 2016 og 2017 så begynte Egil og Kikki og PG og resten av crewet å arrangere Norges sterkeste mann. Da har jo Norges sterkeste mann vært arrangert oppe på FeFo Høyfjellshotell. Og der har de en arena med masse viking-stylish strongman-utstyr, så det har vært en kjempesuksess. Det som har vært forskjell fra når det var på TV til nå, er at det har vært veldig mange flere utøvere, og bunnivået har gått betraktelig opp. Toppnivået har lagt seg på rundt samme. Det har vært selvfølgelig noen år man kan stikke ut som har vært bedre enn andre på topp tre. Men bunnivået midten har stort sett steget fra år til år. Arild Haugen kan vi nevne at han var noe unik. Han satte verdensrekord i steiner. Han utfordret til med Marius Pudzianowski i flere øvelser. Det er vel ingen som har vært helt der han er i dag. Men vi kan, som strongman så får ikke du ekstra poeng av å være dominerende i en øvelse. Du får makspoeng. Så Arild Haugen hadde svakheter, han hadde sleit med grep, og han hadde ikke, i og med at han var så ny i sporten, og sporten ikke var så gammel, så var ikke han like trent på øvelser som York og Truckball og sånt, som i dag enkelte andre har vært veldig gode i. Men jeg tror likevel at hadde han holdt på i dag, så hadde han lært seg det på topp nivå og knust hele gjengen. Så det var, han var unik, men ellers så har det vært litt forskjellig fra år til år. For eksempel 2019 var jo skikkelig spekket finale. Da var det Ole Martin Kristiansen, det var Bjørn-André Solvang, det var hele bingo-banden. Så det var skikkelig bra trøkk det året. Og så har det alltid vært variert. Sant? Og da har jo da Norges sterkeste mann vært arrangert på FeFo en del år, men så tok Kjartan Nygaard, han som nå driver Nygaard Event for disse arrangementene, han arrangerte Norges sterkeste mann helt oppe i Nordreisa, men det var inne i en idrettshall med masse show, og samme gjorde han i 2019, og så kom pandemien, og da tok Egil og de over igjen. De var utrolig ryddige og dyktige og klarte å få arrangert under tøffe tider, så da holdt vi gående denne sporten her. Så hadde de år 2020 og 2021, og så i år 2022 så tok Kjartan over igjen, og så er vi egentlig kommet der vi er i dag. Hva muligheter har vi? Hvem skal arrangere neste år? Hvordan kommer vi til Norges sterkeste mann-finalen? Blir det en finale, eller blir det åpen påmelding som var under koronapandemien? Det er det store spørsmålet. Da skal jeg guide dere litt. Vi har jo allerede masse meninger på Facebook, og det er jo kjempeflotte meninger, og jeg blir selv litt forvirret fordi at jeg er litt enig med det ene og litt enig med den andre. Så da kan vi se litt på det, og kanskje du blir litt klokere etter hvert. Norges sterkeste mann ble arrangert for første gangen her, så var det ingen kvalifisering. Da var det folk som snakket i lag, de visste at ja, han styrkeløfteren der er sterk, og jeg kjenner en bonde som er
grovsterke grepet, ja, vi må ha han med, han lager show. For det er jo en showsport, sant? Så da ble det på en måte etablert den basen. Og så i 2009, mener jeg, var første kvalifisering. Og da kjørte de kvalik dagen før finalen. Og da hadde de bare tre øvelser, ganske lette øvelser. Apollons for reps, og da var den rundt 110 kilo. Noen år var den 120, men 110 kilo. Flest mulig reps på ett minutt. Det var dekkvelt på 400 kilo. Kunne variere fra 4 til 6 velt, stort sett 6 velt. Og så var det Farmers Walk. De var ganske sleip, for det var sånn store sylindere. Men det var godt grep på de. De var grove, og veide rundt 125 kilo per stykk. Så du skulle gå 40 meter, mener jeg det var. Det kunne også variere 15 pluss 15 eller 20 pluss 20. Og da hadde de fleste overskudd til å gjøre en god finale dagen etterpå. Så hadde det også vært åpen påmelding under pandemien igjen, som jeg nevnte. Og i 2017 så begynte Nordic Strongman Cup. Og det var ganske greit, for det vi så som var bakdel med å ha bare tre relativt enkle kvalikøvelser, var at det var veldig mange tynninger, og selvfølgelig sjokkinger, men folk som ikke var gjennomtrent. De trente kun Apollons dekk og Farmers Walk. Ble veldig god på det. Så fikk du da topp 8 og ned, så fikk du veldig mange som nullet disse finaleøvelsene. De var egentlig bare med for liksom, hei, jeg er på TV, jeg er klar til kvalle, og så var det det. Det var egentlig ingen figur. Mens når du har hatt Nordic Strongman Cup, så har det vært mye mer vanskelig for de i toppen, spesielt i midten, til å bare si, jeg er topp 5 uansett. For det har vært svakheter og styrker, altså folk har trent på en helt annen måte, for når du er med i cupen, så må du på de stemmene være god i truckbull, deck, whatever, og på andre stemmer så må du kunne bilmark og sånne spesielle øvelser. Så da har vi fått ganske bra nivå i finalen når vi først har hatt topp 12. Altså, mer underholdning. Det har hjulpet litt for at vi har mistet TV-sendingen, for da har vi i hvert fall hatt et ganske spekket finale med gode utøvere. For hvis du tenker tilbake til de som så på finalen, så var det egentlig bare kanonene man husker, sånn primært. Folk som er veldig interessert vil jo alltid vite at ja, han var i finalen og sånne ting, men bærende figuren i finalen, så var det kanonene. Ja, så da var jo Nordic Strongman Cup kvalsystemet i 2017, 2018 og 2019. Og det delte meningen rundt dette her. For det at noen utøvere vil jo da prioritere å bruke pengene internasjonalt. Noen mener jo at hvis du stiller på mange stemmer så kommer du inn i finalen. Men det har jo Mattis som styrer dette her, Nordic Strongman Cup. Han har jo sørget for at topp 3 får sterke poeng. Og da har vi sett det at hvis du da er topp 12 på alle cupstemmene, altså type 4 cupstemmene, så vil du bare få, er ikke det 12. for da, 2 poeng. Det har variert litt fra år til år, og noen ganger så fikk 12. bare et halvt poeng. Og da kan jo du tenke deg at det er ikke godt nok med 4-8 poeng for å komme til finalen, med mindre folk skader seg. Og da er vi tilbake inn til der at hvis du har da et kvalik dagen før, og det kommer da 25 stykker som skal prøve, hva skjer da hvis en av kanonene gjør en liten feil i en øvelse? Så er det så mange som gjør akkurat det samme at det ikke er sikkert de kommer da igjennom, men de er egentlig bedre egnet til å gjøre en god figur i finalen. Og det er jo det vi må se litt på. Hva er egentlig best system? Og så har jo du så Egil, sant, har gjort det et par ganger, og åpen påmelding. Og da er det heller det at du må ha litt ekstra fokus på at de vektene som blir satt til toppen og ikke til bunnen. At på en måte det blir tung press og tung mark, og så litt løpeøvelser og sånne ting. Og det kan jo være greit. Da har jeg nevnt da tre muligheter. Ingen kval, kvalikdagen før, kval via en cup. Da har jeg lyst til å komme med et alternativ til, før jeg skal gå inn på hva som kanskje kan være best måte. Og det kan for eksempel være at du har to kvalstemmer. Det blir ikke en cup, men du har to kvalstemmer, og da har du for eksempel det fordelt på 3 måneder. For da har du, det vil alltid være noen som krasjer med jobb, vil være skaderisiko, og folk kan bli syk, og da får de en ekstra sjanse. Og da vil topp 6 fra ene kvaliken gå videre, og topp 6 fra andre. Enkelt og greit. Og da vil jo det kanskje være, ja, men hvis det var en høyere nivå på den ene, men sånn har det vært på cupen. Og så har du risikoen med kvaldagen før med skader og uheld. Du har så små marginer på at du får kanskje ikke den finalen som bør være. Så det er i hvert fall en ting å tenke på dere som arrangerer.
Og de som arrangerer, det er jo primært Kjartan som tar finale, eller Egil og de. Men det er jo også muligheter for andre. De må jo bare snakke sammen. For Strongman Norge er drevet av ildsjeler. For dere som ikke kjenner sporten så godt, så er det lett å tenke at ja, det er ildsjeler, det høres useriøst ut. Men det er faktisk noen gode elementer med det. Det er rett og slett det at du har ikke dette her råttende monopolet som finnes i enkelte organisasjoner. Det ser du veldig godt. Jeg skal ikke nevne hvilke idretter, men det ser du tvers igjennom, og det er ikke bra. Du ser folk som har fortjent sin plass på et landslag, eller lignende, og så får ikke de plass fordi at de trener med feile folk, eller det er bare helt sånn monopol kan ikke vi ha, og det er det jeg liker med Strongman Norge. Her er vi ildsjeler, vi samarbeider, vi brenner for sporten, og vi lager show, og vi dyrker sterke folk. Så det blir veldig spennende å se hva vi kan hoste frem. Og så har vi alle disse andre som har arrangert vanvittig gode cupstemmer, som fint også kunne arrangert Norges sterkeste mann-finale. Du har jo den gjengen Bingo-banden i Sogndal. Og så har du Jens Petter Toten. Og så har du han Yngve nede i sør. Han lager gode stemmer, så det er masse muligheter. Carlsen Classic heter det stemmer. Så vi får bare se hva som skjer. Men først tenker jeg på en måte kvalsystem. Eller ingen kval for å få Norges sterkeste mann. Og dette premisset, altså nå har jeg snakket om mye om strong men. Men strong woman, det er up and coming, spesielt i utlandet, og i Norge så har vi hatt litt opp og ned, og jeg ser veldig gode atleter. Det er flere damer som løfter 200 mark, ish der, og de presser 70-80 kilo over hodet. De er vanvittig sterke. Det som jeg ser litt ødelagt for dem, det er selvfølgelig dette her at sporten heter strongman, men kanskje det heter strong hand. Det er jo helt feil. Så jeg tenker at det har ødelagt, men også litt at når de har da fått muligheten til å gjøre det vi gjør, altså det er helt likt, det er sånn, ja, vil du reise opp til Nordreisa? Ja, det koster 4000 å fly, koster hotell, bam, bam, bam. Så da kommer det sånn, ja, det koster så mye penger, kan ikke dra opp. Så bare, ja, men da blir jo det litt at folk ikke har så lyst til å satse på kvinneklassen. Men det har vært også noen unntak, men da har det kanskje vært litt sånn at ja, fordi de kan kjøre bil, det er ikke så langt. Men da ser du også hvor terskelen ligger. Da ser du det at gutta boys, de er villige til å bruke litt mer penger på sporten. Og da skjønner du også litt kanskje mer mulighetene. Men dere må bare motbevise meg. Bare reis rundt, still opp, og så blir det mange stemmer på dere. Det er masse muligheter med sponsorer og sånn etter hvert. Det viktigste, tenker jeg, at arrangørene snakker sammen, og vi fortsetter med denne gode spiriten seg, så tror jeg det vil åpne seg mange dører. For hvis du ser hvordan strongman-sporten har utviklet seg de siste årene i USA og Storbritannia, så er det helt vilt, for der får de pengepremier på millionervis, bokstavlig talt. 1,5 mil, Brogue Invitational. Det hagler inn med sponsorer, de får... Ja, det er ikke sånn som det var før. Og lille Norge, vi har klart mye her, så hvorfor skal ikke vi hive oss på den trenden? Yes, så da er vi der. Jeg går rett på første og i mine øyne dårligste alternativ. Det er kvalikdagen før. For meg er det dårligste, fordi at det er dårligst for sporten, og det er dårligst for utøveren, og det er dårligst for nivået. Fordi at har du kvalik, så kan ikke du ha, altså dagen før, så kan ikke du ha 5 øvelser. Da sliter du ut folk, så da må du ned i 3. Og hvis du da skal ha verdig topp 12, 3 øvelser er ikke nok. Da kan du ha svakheter, du kan gjemme deg. Du kan ha 240 mark, men du er veldig god til å velte dekk og løfte Apollons over hodet, og du har født med store hender, så du har bra grep. Det går ikke, for i finalen så har du 300 for reps i mark. Du har større ting, 400 jog skal flyttes, du klarer ikke det med kyllingbein. Så jeg tenker at hvis du skal ha kvalik dagen før, så må du ha andre øvelser enn i gamle dager. Da må du ha en øvelse som kverker tinningene. Og det er jo, nå snakker vi om plussklassen. Altså under 105 og minus 90, de har et kjempebra system, og det fungerer. Men plussklassen, da tenker jeg at du bør ha, for eksempel, og det er ikke fordi jeg er god i det øvelsen, men det er en objektiv mening, det er ikke, men jeg mener at jog, 400 kilo, det er en sånn typisk øvelse som at du kan ikke bare være god i det, og du kan ikke liksom være
80 kilo og være god i 400 jakt. Da må du ha trent enormt mye på det, og kanskje du klarer å halte deg frem i mål. Men 400 jakt, 20 meter, det er for de store. Og det er lav skaderisiko. Det er ikke så tungt, for nå har vi holdt på med dette her i mange år i cupen, og ja, du ser fort 15 stykk klarer det ganske fort. Vi var nede i 10 sekunder på 15 meter. Jonas Barton var nede i 7 sekunder, så jeg tenker det skal gå helt fint. Så da får du det skille på store gutter og de små, da kommer ikke de spirrevippen inn. Selv om jeg er glad i Apollon, så nå kommer dere til å merke at dette her er ikke bare for meg, dette her er for sporten. Så hvis vi da skal ha et kvalik i press, vi må jo ha press, så tenker jeg at du kunne hatt stokk. Jeg er mye bedre i Apollons enn stokk, men Apollons da har du muligheten for at tyngdene kan splitte. Det er mye vanskelig å splitte en stor stokk, fordi at du får et helt annet tyngdepunkt. Så jeg tenker at en stokkpress for reps, det ville vært veldig bra. Og hvis det er dagen før, så burde vekten vært rundt 130, kanskje ned i 120. Men jeg har jo litt lyst til at nivået skal gå en vei. Så hvis du hadde hatt noen reps på 130, så tenker jeg i dagen etterpå at du kunne gjort reps på 145-50 vikingpress for eksempel. Jeg ser ikke noe problem i det, som er en grei vekt for plussklassen. Så 120-130 i reps på stokken, 1 minutt. Og så er det det, skal vi ha dekk? For da er det det med klister. Klister. Det er noen uheldig, noen tar for mye klister. Klister. Og noen så er det ute ene dagen, og så er det inne andre dagen. Så blir det sånn, skal noe sånt avgjøre om du skal komme til finalen? Det er litt sånn, litt risky. Men du bør ha noe rygg. Så jeg er litt der, skulle vi kanskje hatt mark. Bare liksom, ok, cut to the case, vi har mark for reps. Ja! Ja! Men da er liksom det der, men da kan du tømme deg til finalen, sant? Så det er litt sånn, det er derfor jeg ikke er så glad i denne med dagen før, men det er ikke godt å si. Dere får komme med litt forslag. Ja, og hvis vi skulle hatt mark for reps, så fikk jeg faktisk en idé. Vi kunne faktisk hatt en elevated deadlift, en høyere mark. For da tar ikke du ut snerten i korsryggen helt. Snert bak, snert. Samtidig du får en liten challenge der, som er på en måte, du må jo gjennom en challenge for å få topp 12 uansett, sant? Så det kan være en grei øvelse. Men igjen, altså, hvis folk er veldig på at du bare skal ha ett stevne dagen før, så må de tåle litt juling, for det er det som blir alternativet, tenker jeg. Yes, og så bare før vi går videre på neste, og grunnen til at det har funket før, var at før så hadde du mellom 6 og 8 veldig gode, og resten var helt grei, og sånn er ikke det lenger. Jeg kan jo nevne at i 2016 så kom hverken meg eller Jørn inn i Norges 6-mann-finale. Og vi skottet jo 250 pluss, så var vi nærmere opp i 300. Vi presset ganske mye. Vi var veldig sterkt og kunne gjøre en god figur der. Men vi kom ikke da med, for marginene var så små. Jeg kom på 13. plass. Så på en måte, så det, da så vi allerede at det systemet så det begynte å frafalle, at det fungerte ikke lenger. At det var for mange som rett og slett spesialiserte seg på det, og de kunne ha alvorlig svakheter som 260 mark, og så komme til finalen. Derfor, skal vi ha kvalik dagen før, så bør vi kanskje se litt på de øvelsene som jeg nevnte. Alright, og så går vi inn på Norge Strongman Cup. Der har det vært 4 kvalstemner. Da tenker jo noen at ja, de må være med på alle for det, for de skal komme til finalen, men du ser det at Henrik i år var med på 1. Han kvallet med mange poeng magi, og det gikk helt fint. Så det er 1 kvallstemne, og så en finale, når du har en cup. Hvis du er en kanon da. Er du sånn halvgod, sånn som meg, så bør du kanskje være med på 2, for å være sikker. Jeg personlig valgte meg med på hele, for jeg synes det er gøy å treffe gjengen. Jeg vil lage YouTube, lage show, og ikke minst, jeg er glad i å konkurrere, så jeg vil jo bare se hvor godt jeg kunne gjøre det på de stemmene. Det var ikke sånn, i begynnelsen var det bare kvalle, så når jeg var ferdig kvalle, så ville jeg bare se hvor god jeg, hvem kan jeg slå, hvor mye kan jeg løfte, sant? Så det er en fin måte å bruke cupen på, og bli bedre på øvelsene, og bli kjent med gjengen og sånne ting. Så det er jo helt klart at cupen har sine fordeler, men sånn økonomisk sett, hvis du er sånn halvgod og må være med på 2 stemmer pluss en finale, så begynner du å snakke litt penger. Det forstår jeg. Så har jo du Storbritannia og USA, tror du de tenker at
de bare skal være med på ett stevne og sånn og sånn og sånn. Grunnen til at det vokser det at folk er jo villige til å bruke penger og skaffe erfaring, og så kan de gjerne få det igjen senere med at de har bygd profil og har sponsorer og sånne ting. Så det er jo på en måte en investering du må selv vurdere da. Hvis du bare sånn sier, nei det er for dyrt, jeg er bare med på ett stevne, så du blir ikke kjent på ett stevne. Så om du da er med på ett, og så et par internasjonale stevner, så det er jo den viktigste å bygge fanbasen da, på en måte, i det landet du er fra. Så det merket jo jeg når jeg traff Ole Martin Kristiansen og Ole Martin Hansen og Bjørn André Solvang og alle de kanonene for første gang, så var jo det veldig motiverende for meg. Så hvis de bare hadde vært med på ett stevne i året, så tror jeg tenker jeg kanskje sporten kunne falmet litt, og så det er jo det som er litt skummelt med å ikke ha cup. Alternativet, tror jeg, for å booste cupen skikkelig, er jo ta en liten gjennomgang på de poengene, prøve å se hva er best mulig, og det har jo Mattis gjort nylig. Jeg føler at det fungerer nå, men jeg tenker at folk er litt sliten, så hvis vi kjører tre cupstevner og en finale, så er det mitt første valg. Jeg tenker at det hadde vært perfekt. Og det er både bra for utøvere, for du blir mer helhetlig utøver. Du kan ikke konkurrere to ganger i året, tror du er god. Du er nødt til å pushe deg til å lære deg masse tekniske øvelser, sånn så. Jeg har aldri vært god i power stairs. Jeg har lange armer, og så ikke jeg så høy, så det er jo verste komboen. Men jeg har trent masse det, fordi at jeg har vært på cupen. Hadde det bare vært kvalik og en finale, så hadde jeg sikkert ikke trent power stairs på 5 år. Og da, når jeg først hadde kommet til en finale, så hadde jeg sletet. Så det er helt klart fordel å ha en cup. Og så kan du da slå i bordet med at, ja, men vi kan jo ha masse lokale stevner rundt om. Men skal jeg bruke 5000 for å dra ned til en liten by, og så, ja, du kom på 4. plass på en strongman-konkurranse. Og så bare, ja, men hva vant du? Ingenting. Ja, kom du til noe finale? Nei, det hadde ikke noe med det å gjøre, sant? Så jeg er veldig sånn, det kan være bra for nybegynnere. Men det kan du ha utenom cupen. Det er ingenting som sier at vi skal bare ha 5 stevner i hele Norge. Jeg mener vi kan fort ha 15 stevner. Det er bare at vi må ha forskjellige nivåer. Sånn at du kan ha Vestlandets sterkeste mann, du kan ha Sør-Norges sterkeste mann, altså du kan ha alle disse her Rogalands sterkeste mann, sånn Mattis har jo det, det er jo kjempebra. Så du kan ha disse her lavterskelstevnene. Så ha rett og slett NM-standarder på de andre. Alternativet er at hvis du skal ha disse lavterskene, så må vi få inn litt mer pengepremier. Så skal jeg heller komme til å høsle litt. Men jeg tenker at cupen, det er det beste alternativet for våre utøvere, for de blir bedre. Det beste for sporten, for det at da kan du lage show i distriktene. Det er veldig mange som kontaktet meg på sosiale medier og sånn, og blitt inspirert til å trene, for de så på meg på stevner rundt om. Så det er jo på en måte den effekten man får, helt noe annet enn å bare se på noen bilder og en poengscore på Facebook, sant? Det å ha stevner rundt om, det er viktig. Så det er da cupen, den kan bli bedre, det har fungert veldig bra, og disse kanonene må egentlig bare tenke at er de gode nok, så må ikke de være med på så veldig mye. Da holder det med ett stevne. Og 2 stevner pluss internasjonale og finale, det tenker jeg. Det er da du blir god. Så hvis du vil satse, så er det det du bør gjøre. Det er bare min mening. Alle andre sine meninger, det er kjempeflotte meninger, og jeg er, som sagt, delvis enig i alle, og derfor er jeg litt forvirret. Men jeg lander på cupen. Og så er det åpen påmelding. Det er jo nesten, jeg tror kanskje det er mitt alternativ 2. Litt usikker der. For det var veldig greit at du kunne trene finaleøvelsene, og slippe å ha forstyrrende øvelser, og bare bli veldig god på det. Men da har jo du dette her, at det er veldig mye blest rundt den perioden, mye hype i en måned, og så er det stille resten av året. Og det var helt greit når det var pandemi. Da var det stille. Du skulle ikke gå rundt og gnikke deg opp i folk da. Men nå, for at sporten skal vokse og alt, så tenker jeg liksom, en måned med hype, og så bare sånne lokale stevner rundt om på lavterskel, det er liksom, det er vanskelig. Grunnen til at jeg dro på bingo power, sant? Jeg var med på 2 stevner i 2021. Norges Seksmann og bingo. Og bingo power hadde enormt med sponsorer, penger og alt mulig. Og det var for meg bare en liten kjøretur på 3 timer. Ja, 3,5.
Så det ble liksom sånn, jeg hadde ikke reist til Carlsen Classic, 9 timer reise med bil, for å bare si hei til gutta. Eller, jeg kunne sikkert gjort det, jeg er jo så glad i gjengen. Men det er sånn, det sitter lenger inne å bruke 5-6 tusen kroner på det. Så det hjelper veldig at det er noe, at det går mot noe. Egil og Kikker har jo disse her internasjonale stemmene som kan gi deg muligheter til andre internasjonale stemmer oppe på FEFO og sånn. Så det, de har jo veldig bra opplegg der. De hadde jo Trolls & Titans, og de hadde jo FEFO Games og sånt, og det er kjempebra opplegg. Og det kan helt fint være utenom cupen, for de har jo internasjonale med, og de har litt diverse øvelser og bra opplegg. Men jeg tenker at i hvert fall det ene stevnet kunne jo vært et cup-stevne. Så har vi fått det ut av verden. Sånn, da får vi samlet enda fler på en gang. Sånn. Du får høyere nivå, du får høyere underholdningsverdi, alle får flere muligheter. Sånn. Så det er jo noe vi kan se litt på. Sånn. Ja, åpen påmelding er veldig bra for nybegynnere. Sånn. Det kan jo være en fin måte å få sporten til å vokse på. For da vil jo alle de som er med i sporten og sett på oss andre, de kan da få hils på oss og prøvd seg. Og det er jo åpen påmelding på cupstevne. Det er jo bare at finalen er for topp 12. Så jeg tenker liksom, det er jo sånn vi har fått møtt nye folk. Og åpen påmelding, det er bra for utøveren at du får lavere skaderisiko, sant? Du kan spesialisere deg på 6 øvelser. Men det blir veldig dødt resten av året. Så jeg tenker det er ikke så bra for sporten. Jeg tenker at det beste for sporten er cupen. Men nummer 2 er åpen påmelding for meg. Alright, så 2 kvalikstevner, topp 6 for hvert. Det er ikke helt cup det heller, sant? Men det kan være litt mer fair da, for det å få alle en ny sjanse. Du får da flere stevner som er sunt, og så blir ikke det så veldig dyrt. Og så kan du spre det litt grann, hvis noen er syk eller, ja. Så det jeg tenker kan være veldig bra. Først ha den muligheten her til å påvirke arrangører og ildsjeler. Så jeg har lyst til å snakke litt om hvordan du skal kåre Norges sterkeste mann eller kvinne. Hva øvelser som på en måte er verdig. Og da må du se litt på det som kan kanskje ha noen øvelser som er spennende for underholdningsverdi for å bygge opp sporten. Det må du ha i en showsport. Du kan ikke kun ha hva som er mest verdig for å teste de best mulig. Men ikke for mange sånne showsporter heller. Og heller ikke la sponsorene bære for mye øvelsene. Kan ikke ha, hvis du har en, ja, Yamaha da. Nå var jo det bare en øvelse oppe i Nord-S, så det fungerte helt perfekt. Men hvis du for eksempel har Yamaha som sponsorer Norge 6-mann, så kan ikke du bære påhengsmotorer, og du kan ikke dra en båt, og alt kan ikke være det utstedet. Det bør være mer standardisert, sant? Sandsekker, sant? Eller sånne ting. Du kan ha noen spiker inn i det, men det bør ikke være bærende, det bør være klassisk. Det bør være bære en stokk over hodet, ikke en påhengsmotor over hodet, sant? Det blir litt sånn. Så det må tenkes på. Og så bør du, både som kval, og som cup, og som finale, du må alltid ha press. Og så bør du alltid ha en form for rygg eller beinøvelse. Da snakker jeg knebøy eller markløft. Det kan være elevated, det kan være bilmark og sånne ting, men det må være det. For det at du har noen stemmer som du har sett at de som er i toppen, det blir helt snudd på hodet. Du har for mye som går på tid. Og det tenker jeg litt sånn, hvor mange øvelser skal gå på tid, hvor mange skal gå på reps, og hvor mange skal være last man standing. Og jeg tenker at du bør ha, nå er dette ikke noe sånn, hvis det ikke blir sånn, så er det dårlig standing. Men det er bare sånn, du har en last man standing, så har du en øvelse for reps, og så er det en sånn rising opplegg, sånn type atlassteiner, sånn at du har 140, 150, 160. Da har du de tre forskjellige. Så kan du da ha 2-3 øvelser på tid. Du kan ikke ha kun en øvelse for reps, og så har du resten på tid. Det vil aldri fungere. Da vil ikke Norges sterkste mann eller kvinne bli kåret. Da blir det Norges flinkeste strongman utøver, eller Norges raskeste utøver. Så det er litt sånn mine tanker da, så dere kan ha litt i bakhodet. Så må ikke det alltid være 6 øvelser, det kan helt fint være 5, men da er det enda viktigere at de 5 øvelsene er godt planlagt. Hvis du skal ha det konseptet at du fjerner en øvelse i en gunk, og at det blir dine 5 beste øvelser, eller 6 beste øvelser som teller, så tenker jeg at du bør ha 2 pressøvelser. For da kan du risikere at folk fjerner press, og da har ikke de fått testet hele kroppen.
Så den kjenner jeg litt på. Bare som tips. Yes, meningen var ikke her at jeg skulle overtale dere til å være enige med meg. Meningen var at dere skulle se på alternativene, vite litt om hva som har vært tidligere av stevner, hva systemet det har vært, og hva muligheter vi egentlig har fremover. Jeg er veldig glad i sporten, og jeg tror at 2023 blir et kjempebra år. Du ser jo bare hvordan i år har vært. Det har jo vært skikkelig mye hype, masse gode stevner, og ganske bra show. Så skriv hva du tenker. Ikke nøl med å bli en ildsjel. Bare mekk en konk. Ta kontakt med Egil, Mattis og Kjartan. Så blir det der skikkelig bra. Snakes.